Vi er samlet for å feire sjelemessen for pave Benedikt den 16. Han var av dem som var med på å fornye kirken, kirkens selvforståelse, kirkens liturgi ved det annet Vatikankonsil, som en fremragende rådgiver for den ærverdige forsamling. Han var blant kirkens største teologer allerede da, og mange vil si han var den største, eller ble den største. Han levet et eksemplarisk liv. Kirken følte seg trygg med ham, og han med kirken, selv om det av og til kunne være uro, så sto han trygt for oss og for den autoritet hans embede innehar. Jeg oppfordrer dere til å be for hans sjel i denne messen og i deres bønn ellers, i takknemlighet. Kjære brødre og søstre i Herren, jeg begynner med Hans Majestet Kong Haralds kondolanse ved pavens bortgang. Han skriver: «På vegne av meg selv og det norske folk sender jeg mine dypeste kondolanser.» Og han legger til at han føler med alle katolikker i sorgen. Biskop preses i den norske kirke, Olav Fyksetveit, skriver: «Mine kondolanser i samband med pave Benedikt den 16. bortgang. Jeg traff han flere ganger og deler perspektivet på han som en av de store teologer i vår tid.» Fra Muslimsk Dialognettverk skriver Zenaid Koblica: «Våre kondolanser og dypeste medfølelser til dere og den katolske kirke etter at pave Benedikt den 16. døde 31. desember.» Ingen ble overrasket da Josef kardinal Ratzinger ble valgt til å efterfølge pave Johannes Paul i 2005. Også hans meningsmotstandere regnet han blant kirkens største og mest erfarne teologer, ikke minst på grunn av kunnskap, faglig bredde og formidlingsevne. Det fantes ikke feil i hans latin. Nekrologene i Dag og Tid fremholder at han ved sin første messe som pave preika på eit latin som veggene i det sixtinske kapell truleg ikke hadde høyrd maken til siden renessansen. Pave Benedikt skrev og talte med den samme lærde autoritet, om det var kirkefedrene, dogmatikk, liturgi eller den hellige skrift som det gjaldt. Han balanserte sin autoritet med mildhet og tålmodighet, og var tydelig, men aldri unødig demonstrativ, når man måtte sette mindre lærde, men mer utålmodige teologer på plass. For det måtte han ofte. Et moment som jeg ikke har funnet i noen nekrolog, er at Benedikt, sannsynligvis til sin egen overraskelse, også vant ungdommens hjerte. Det skulle godt gjøres efter Sankt Johannes Paul den 2., en var svært tydelig å merke ved verdensungdomsdagen i Köln, enda sterkere i Madrid. En paves fremste plikt er å holde kirken samlet, og finne ord for troen som kan være inspirerende, beroligende, trøstende eller oppmuntrende, alt efter de troendes behov. Pave Benedikt sto støtt på sin lærdom,
formidlet med oppriktighet, uansett hvor hardt han ble angripet og kritisert, uansett hvor urettferdig han ble kritisert. Han visste hva en paves begrensninger er, for eksempel at han ikke på egen hånd kan forandre kirkens lære, som mange forlangte av ham, for læren skal reflektere hva kirken verden over tror. Og ufeilbarlighetsdogme gir ikke rom for subjektivitet. Medias problem overfor pave Benedikt var ideologisk. Det er ikke vanskelig å forstå. Journalister og kommentatorer bruker begreper som radikale, liberale og konservative når de skal beskrive personer med makt og innflytelse. Så var det allerede på forhånd bestemt at Benedikt var konservativ, ja, meget konservativ. Og nå, ved hans bortgang, kommenterer svært mange, dessverre også norske medier, som om hans pavegjerning var preget av bakstreverske mål. Jeg må holde orden på papirene. Jeg klarte det. Josef Ratzinger vokste opp i den mest ideologiske tid vår verden har kjent, i nasjonalsosialismen og kommunismen skygge. Han gjennomskuet ikke bare ondskapen i Hitlers ideologi, Stalins for den saks skyld, men også at disse ideologier var uforenlige med kristen tro. I kirkens lære, som pave Benedikt så engasjert forkynte, er det ikke plass for ideologienes skråsikre løsninger på menneskehetens problemer. For ham, som for oss, gjelder det menneskenes frelse. Et par personlige setninger til slutt. Jeg var blant de aller første biskoper pave Benedikt utnevnte sommeren 2005. Og tillater meg derfor helt privat å tenke på ham som min særlige pave. Den apostoliske nuntius fortalte meg at jeg snarest etter bispevielsen måtte reise til Roma for å takke paven for utnevnelsen. Jeg så gjorde. Og til min skrekk begynte pave Benedikt samtalen på fransk, som var det korrekte, som vi riktig nok hadde hatt litt av på gymnasiet, men han tillot at vi fortsatte litt mindre korrekt på tysk. Det overrasket meg allerede da, og det skulle gjøre det senere, hvor godt han kjente til norske forhold. Ved et par senere møter erfarte jeg at Norge fortsatt ikke lå utenfor synsranden, og han lovet å huske vår norske kirke i bønn og messefeiring. Dette fortjener som hans siste budskap til oss. Og vi svarer med å be for pave Benedikts sjel. Gud, gi ham den evige hvile, og la det evige lys skinne for ham. Han hvile i fred. I Faderens og Sønns og Den hellige ånds navn. Amen.